alle sammen! Den videoen her måtte jeg filme to ganger, eller dette er det andre. Fordi at, ja. I dag skal vi snakke om den nye greia som har skjedd på den brusflaska her. Så bare kos deg med videoen. Så det jeg fant ut for kanskje en eller to uker siden, det var at nå, i stedet for at det står Coca-Cola her, så står det kos deg med Coca-Cola. Og de sier jo det sikkert på, bare for å liksom, ja, liksom at de, det høres ut som at de sier kos deg med Coca-Cola til den som skal drikke det, ikke sant? Så da sier jeg at jeg skal faktisk kose meg med den brusen her nå. Ja. Men korken er ikke åpnet, så hvordan kan jeg kose meg med det da? Vi får bare se hva som skjer når jeg klapper. Kanskje korken er åpnet da. Forresten, jeg sa feil. Jeg sa, når jeg klapper, kanskje korken er åpnet da. Jeg mente brusflaska. Jeg gjør litt sånn feil av og til. Men, ja. Her skal jeg skal kose meg nå med Coca-Cola uten sukker. Uten sukker. Smaker akkurat det samme uten kos deg. Altså, det smaker akkurat det samme som uten kos deg. Nå skal jeg i hvert fall kose meg med den brusen. Det var den lille korte videoen. Jeg skulle egentlig bare snakke litt om at, ja, i stedet for at det står Coca-Cola der, så står det kos deg. Og så ser man litt sånn, så står det med liten skrift med, og så Coca-Cola. Kos deg med Coca-Cola. I hvert fall, det var den lille videoen her. Lik, abonner, kommenter. Så ses vi i neste video. Ha det.